God morgen. Er du klar? Er ikke dere å stå opp og være uthvilt? Har du sovet godt? Ja, sovet godt. Hei. Det blir spennende, men... I dag skal vi først bevitne Lars presise i havregrøt. Gulping og sånn. Hæ? Jeg tenkte jeg skulle ta deg rundt med to. Skal du ha med... Ja, en gel på... Det er som en sportskrikk. Ja. Når jeg setter meg på fergen, så prøver jeg egentlig bare å tenke på alt mulig annet enn Norseman. Når jeg gjør meg klar til å hoppe ut av fergen, sånn de siste 10 minuttene, da pleier jeg å være skikkelig nervøs. Og jeg har vært med på Norseman. Dette blir 6. gangen. 3 ganger har jeg pisset på meg rett før vi skal hoppe i vannet. Kom igjen, Lars! Altså, jeg vil spare sekunder overalt. Det er ikke noe vits å trene hundrevis av timer for å bli 1 minutt raskere på sykkel, hvis jeg bruker 1 minutt lengre tid i skiftesonen enn nødvendig. Egentlig hele løpet så jeg prøver å bare ha fokus på akkurat det jeg gjør her og nå. Og når jeg kommer inn i den bobla, da, så er det egentlig så behagelig som det kan bli i et sånt løp. Det går veldig bra. Nå leder vi med 11 minutter. Herlig! Det er dritbra! Det ser så lett ut! Nei, han lå et stykke foran oss, og så trynte han. Så vi så at han hadde litt kutt i haka. Lars, du er på skjema! Kom igjen nå! Det kom bra! Det ble ca. 8 minutter mindre enn det forspranget han hadde. Da. På slutten, når det begynner å nærme seg, så er det, da er jo alt vondt. Da er det veldig viktig for meg å klare å ha det fokuset på her og nå, da. Akkurat det måløyeblikket, det er ganske spesielt. Det er et emosjonelt øyeblikk. Så kommer jo tankene om jeg er fornøyd med prestasjonen, om jeg er fornøyd med resultatet og alt det der. Men akkurat det måløyeblikket, det er ganske spesielt for Norseman. Altså, jeg er skuffet. Det er jeg ikke til å komme fra. Men jeg er også fornøyd med at jeg klarte å gjennomføre sånn som det ble. Jeg var i mitt livsform skuffet over at jeg ikke fikk vist hva det er godt for, da.